Liksom lage en dans til en sånn sang da. Så dere kan kanskje bare observere. Ja! Yeah, it starts like today I don't feel like doing anything. Nå skal vi hente mat. Litt forskjellig valg av klær. Lasagne! Nei, hva er det dere kaller det? Lasagne? Jeg sier lasagne. Jeg lurer på om det andre der ute som kaller det også for lasagne. Litt fra vettet, vi har mye overtenning hele tiden. Vi står opp, går inn på morgensamling på telefonen, liker, ser den, frokost, og det egentlig det. Da dagen i gang. Hva synes vi om å være i karantene egentlig? Hva synes du? Etter hver dag så blir det litt mer sånn, når skal du få se de andre? Det eneste vi gjør er å være her, eller der. Vi har en engelsk person på huset nå, so we need to talk English. All the time. I'm like 1 out of 10. Yeah. In talking English. Takk fra bestemor. Siden vi har vært i karantene, så må vi sitte kun med bordet. Vi fisker etter middag. Så heilig. Hva synes vi om kjøkkentjenest da? Jeg synes det var mye bedre enn jeg trodde. Ja. Det var veldig koselig. Ja. Dag 1, good. Da har vi hatt kjøkkentjeneste, og da har huset vasket fellesområdet mens vi har vært der nede. Det er så forvirret!
Har du noe å si, Mina? Jeg elsker dere, Amy Z. Ja, det er det. Få se, ikke sin. Nå skal vi stå på skøyter, derfor har jeg meg slipper. Jeg er jo hjemme, siden jeg skal ha militær etter hvert, så er jeg ikke bare halvt år. Og siden korona er ganske on top nå, gjør jeg ikke så veldig mye, egentlig. Helt ærlig. Men jeg har prøvd å strikke en vest, som jeg har prøvd på siden august. Spennende å se hvordan det går. Og ellers i livet blir det en del turer, gåturer, serie, trening, strikking. Så hei hvor det går! Må jeg også si det at jeg savner alle på... Nei, ikke sånn. Gud. Savner jo Amalie og Benedikte mye. Jeg gleder meg til jeg kan se det igjen en gang i fremtiden. Opp dit. Opp på tårnet der. Så skal vi se henne i dag. Og så skal vi renne akebrett ned. Nå har sjukkeltredelse klokken ett. Ja, så har vi stikkball etterpå med huset vårt, som vi arrangerer for de andre. Ja, vi har mange planer. Tired and trøtt. But it's a long day, so let's go. Bye. Slått foten min. Ja. Ha det. Takk. Hallo, bloggen. Så nå er det siste innspurt på kjøkkentjenesten. Og til her tror jeg siste gang jeg har mitt liv, jeg skal ta oppvasken. På et skoleinternat. Vi har sitt instrukt, som dere har sett, så har Amalie skadet sin fot. Altså, hun satt fast foten inn i... Så det er helt igjen de gjærene, endoværen, inni mellom tre stunder på å gjøre det. Nå virker jeg veldig useriøst, det er ikke sant. I går, det var sånn elstig om at det hadde skjedd, for jeg var ikke med på turen. Altså, i dag og i går kveld har det vært meg og Katrine. Helvig på å ta oppvasken, og Katrine gjør sånn alt mulig annet, så hun er veldig flink, jeg bare står her. Vi er litt sånn fort i tiden. Er ferdig nå? Vi er ferdig nå? Skal aldri vaske mer oppvask. Nå ligger Amalie og redigerer ferdig. Her er krykken hennes. Hennes fot. Jeg har klær under. Vi sier god natt, ha det bra. Ses i neste video. Det var en random og morsom video, håper vi. Snakkes! Just let me go, so...